Da har vi kommet til hovedmålet, som igjen å finne den beste arbeidskraften, eller stjerne, som gir flest pizzaer. Så vi skal da maksimere P, som da antall pizzaer, med hensyn på variabelen L, og vi har da gitt dette uttrykket. Generelt sett så vet vi da at da skal vi derivere P med hensyn på L og sette lik 0. Da finner vi da kandidatene for optimum, det vil si der grafen flat. Så la oss se hvis vi, la oss sjekke hva som skjer hvis vi nå deriverer P. Så deriverer P med hensyn på L, så ser vi at vi skal derivere et relativt grisete uttrykk. B er beta, L alfa, beta minus omega L opphøyd i beta. Og dette uttrykket her er langt ifra enkelt. Så vi har den variabelen her, og vi har variabelen her. Så her er dette her er en vanskelig derivasjon. Og når vi har derivert, la oss gjøre det, bare for å ha gjort det, det er da BR beta, det er konstanta, så skal vi da bruke produktregelen da, for derivasjon. Så får vi alfa L alfa minus 1 ganger beta minus omega L beta pluss B er opphøyd i beta ganger L alfa minus omega B minus omega L opphøyd i beta. Og denne her skal vi da sette lik 0, og så skal vi løse med hensyn på L. Så vi skal sette den lik 0 og løse med hensyn på L. Og da tegner jeg et sure fjes. Fordi det vanskelig. Vi kommer i land, både som dere ser, så var derivasjon komplisert, og når vi skal da finne den optimale L, altså finne løsningen av denne ligningen her, med hensyn på L, så ser vi da at dette er grisete. Så spørsmålet, finnes det en enklere måte å gjøre dette her på? Ja, det gjør det. For det vi kan gjøre er at vi kan ta ln av P først. Så vi kan ta ln av p. Hva får vi da? Og dette her jo da oppgave g. Da kan vi ta ln til p. Er da lik ln, og nå skal vi da ta ln av dette uttrykket der. Så da får vi b r beta ganger l alfa sånn b minus omega L opphøyd i beta. Sånn. Når vi ganger med hverandre, så vet vi det at vi kan summere enkelt ln-ene. Så da får vi ln til b delt på r i beta, sånn, pluss ln til l alfa, pluss ln til b minus omega L opphøyd i beta. Da har vi brukt en av reglene til ln, hvor vi da har et, hvis vi tar ln av et produkt, så blir det sum av produktene. Legg merke til at vi kan gjøre en ting til. Vi kan trekke disse eksponentene foran ln-funksjonen. Så vi har ln til b her oppe i beta, pluss, og så kan det da nå gå ned dit, alfa ganger ln til l, pluss beta ganger ln til b minus omega L, sånn. Så beta skal det stå her. Og da er spørsmålet, har vi oppnådd noe? Ja, det har vi. Fordi at ln til p, det er en voksende funksjon. Så det vil si at hvis vi klarer å finne optimum for ln til p, så klarer vi samtidig å finne optimum til p. Så vi ønsker å løse et annet problem, nemlig vi vil løse følgende problem, maks l av ln til p, som er da lik ln til b r i beta pluss alfa ln til l pluss beta ln
b minus omega l, sånn. Og dette uttrykket her skal vise seg å være mye enklere å derivere, og mye enklere å løse. Så dette problemet her er enklere enn opprinnelig. Så når vi har funnet p som maksimerer denne funksjonen her, så har vi samtidig funnet den p-en som maksimerer dette, det opprinnelige uttrykket. Og det er fordi at logaritmefunksjonen er en såkalt voksende funksjon, så et optimum her vil være et optimum også her. Så da har vi vist oppgaven her, QED, og det neste vi skal gjøre nå er å derivere LNTP-funksjonen.